store up and coming stjernen I svømmeverden, og særlig på butterfly. Han blir bedre og bedre. Han touchet ut Michael Phelps på 200 fly I OL I fjor, og han virkelig mann å slå, både på 100 og på 200. I denne finalen på 200 meter butterfly så har vi I bane 3 Pavel Korsanowski fra Polen. Gull fra 2005 og sølv I 2009. I London så ble det 7. plass. Ja, Korsanowski alltid stabil og han alltid I toppen. Han kommer helt klart til å kjempe om en medalje her, tror jeg. Det kommer også Wu Peng til å gjøre fra Kina, 26 år gammel og en av de som har slått Phelps på denne distansen. VM-sølv fra 2007, bronse I 11 og 5. Og så da, den regjerende olympiske mesteren som slo Phelps med 400 deler I finalen og vant. Ergo ikke tre på rad for Phelps I OL på 200 meter butterfly. Og det han vi har aller mest tro på. Ja, helt klart. Chad Laclos, han er kommet for å bli internasjonal toppsvømming. Han har nok mer fart og svømmer lettere enn de andre. Og han har et ekstra gir den siste 50-en som de andre ikke har. For medaljen så håper jeg virkelig på Wu Peng I bane 5, som jeg har trent sammen med på samme klubb med I ett år. Og også Tyler Cleary, som trener I samme klubb. En av de tror jeg kommer til å kjempe om sølvet. Men Korsanowski alltid bra og kommer til å være der. Jeg tror nok det blir en tøff kamp om medaljene. Nå vi spente. Hvem tar kveldens første gullmedalje? Jeg synes Shen Yin fra Kina kom veldig godt I gang, men det gjør også Wu Peng og Chad Leclos. Det om å gjøre å ha igjen krefter på slutten på denne 200 meteren. Ja, også I bane 1 så går Dedeus bra. Ja, det er ganske jevn åpning hele veien. Chad Leclos har ikke virkelig dratt I gang hurtigsvømmet enda, men de raskt ute på 25-4. Og jeg tror nok dette kommer til å bli et mer jevnt løp enn at noen stikker med en gang. Chad Leclos han ser ut til å ha kontroll så langt I bane 4. Ligger I tet. Skal altså svømmes 200 meter. Svømmer veldig smooth, den karakteristiske puste på hvert tak-teknikken, som mange mener at det for mye opp og ned, men for han så fungerer det veldig bra, for at han har en kraftig beinspark som gir han den ekstra fremdriften hver gang. Han pleier også å puste og se seg litt I siden, som noe man lærer når man ung, at man aldri skal gjøre, men for Chad Leclos så funker det, og det funker såpass bra at han har vant OL på det. Da det snart bare 50 meter igjen av finalen. Og det Chad Leclos I bane 4 sammen med Korsanowski fra Polen som helt der fremme. Og de vender med 1200 deler mellom de to. Og så det Lukschinger fra USA I bane 8 som går godt I ytterbanen. Men nå skal vel kanskje Chad Leclos legge inn et ekstra gir på de siste 50. Så kommer også Wu Peng I bane 5 veldig her på slutten. Og Chad Leclos han ser seg til begge sider. Han ligger I midtbanen. Det voldsomt som han titter. Han har kontroll. Ser det ut til. Skal det bli sølv til Korsanowski og bronse til Wu Peng? Vi får I hvert fall gull til Chad Leclos og bronse til Korsanowski. Og sølv til Korsanowski og bronse til Wu Peng. 1.54,32. Ikke den største vinnertiden, men Chad Leclos veldig fornøyd for det. Jeg tror ikke han I like bra slag nå som det han var I OL, og det veldig vanlig når man har et så fantastisk bra OL som det han hadde I fjor. Men han allikevel på topp, han best, og selv på en dårlig dag så klarer de ikke å slå han. Jeg hadde håpet Wu Peng skulle ta en sølv, for at han har tatt bronsje to ganger tidligere, men det var allikevel bra Wu der. Det veldig imponerende å ta medalje I fire mesterskap på rad. Ja, og Wu Peng jo faktisk en stor stjerne I Kina. Han har sin egen frokostblanding. Har du smakt den? Nei, jeg har ikke smakt den. Men det han som står og hopper ut av vannet med liksom sånn der, hevet hånd på pakningen. Men det det første gullet til Sør-Afrika. Det kan bli et til senere I kveld på 50 meter bryst med Cameron van der Burg, så det bare å glede seg. Her ser vi Chad Leclos alltid med brillene rundt halsen.
hans varumärke. Det är hans varumärke. Han har gjort det helt sedan han var liten gutt och han har inte lust att förändra på det. Og han är ju inte så gammal ännu, så han har en lång och bra framtid föran sig I internationell simning där. Helt klart. Chad Leclerc föran Korsunovski och Wu Peng, så blir det också Kina på fjärde plats till Chen Yin.